Top of the morning, ladies and gentlemen, og hjertelig velkommen tilbake til Sonor sin YouTube-kanal. Hvordan spare opp mot 1 million kroner på studier i USA, spurte du? Vel, det er ikke sånn at det bare er stipend som du må tenke på for å gjøre et studie så billig som mulig. En del universitet i USA tilbyr det som kalles for advanced standing, eller transfer credits. Gjennom dette så betyr det at du kan fullføre en grad på 3 år i stedet for 4 år. Og mer om hvordan og hvilke universitet som tilbyr dette, får du etter intro. Det er faktisk 3 måter å fullføre en bachelorgrad i USA på. Det første alternativet er å starte på en 4-årig bachelorgrad på et universitet. Det andre alternativet er å gå for en såkalt 2+2-løsning. Da starter du de 2 første årene på et community college, som typisk er litt billigere, og så fullfører du de 2 siste årene på et universitet. Det tredje alternativet, som vi da skal se litt nærmere på i denne videoen, er et universitet som tilbyr advanced standing eller transfer credits. Dersom universitetet tilbyr dette, så kan du faktisk fullføre i utgangspunktet 4-årig studie på 3 år. Og la oss se på følgende regnestykke. Si at du starter på et universitet som koster rundt 200 000 kroner i året å studere på. Ved å spare da et helt år, så har du også da spart tuition-fien. I tillegg så vil da du slippe å betale andre utgifter som bolig og andre hverdagslige utgifter, som man også kan beregne til rundt 200 000 kroner spart. Hvis du da i tillegg legger på at du kommer 1 år raskere ut i arbeidslivet, og sier du har en startlønn på rundt 500 000 kroner, vel, da ser du at beløpet som du sparer på å velge et universitet som tilbyr advanced standing, fort nærmer seg 1 million-klassen. Så hvordan er dette egentlig mulig? Vel, enkelt forklart så er det slik at vi i Norge går 13 år på skole før vi starter på høyere utdanning, mens de i USA går 12 år på skole før de starter på høyere utdanning. Ved en del universitet så kan man da få såkalt advanced standing eller credit transfer basert på dette ekstra året på videregående. Dette ekstra året kan da i mange tilfeller bety at du får starte med 30 amerikanske university credits, eller da det som vil tilsvare 60 norske studiepoeng. Og en ting som kan være greit å være klar over, det er at et universitet da gir deg fritak fra ulike fag gjennom bachelorgraden din. Det er ikke dermed sagt at du får fritak fra det første året som helhet. Det vil i mange tilfeller være sånn at du får fritak fra en del første- og andreklassefag i tillegg til en del valgfag. En vanlig fallgruve for mange kan da være at man ikke tar full studiebelastning, altså at du er fulltidsstudent. Og dette med å være fulltidsstudent er faktisk et av vilkårene for at du skal få støtte fra Lånekassa. Så dersom du studerer på et universitet som tilbyr deg advanced standing, så er det allikevel viktig at du tar full studiebelastning alle årene du planlegger å studere. Det varierer litt fra universitet til universitet hvordan de beregner hvor mange transfer credits du får starte med. Og mer om disse ulike kalkuleringsmetodene finner du i en lenke under denne videoen. Er du nysgjerrig på hvor du kan få advanced standing eller såkalt credit transfer? Vel, da tar du kontakt med din studieveileder i Sonor. Er du ikke allerede i kontakt med en studieveileder, så kommer du enkelt i kontakt med en ved å klikke deg inn på www.sonor.no. Og husk at all den veiledningen som vi gir, den er helt gratis og uforpliktende fra du tar kontakt og til du er trygt fremme på campus. Abonner også gjerne på kanalen og legg også gjerne igjen en kommentar under denne videoen dersom det er et bestemt tema du ønsker at vi skal ta for oss i fremtiden. Og helt til slutt så ønsker jeg dere som vanlig et riktig godt studievalg.